Henrik spiller Sonic Adventure DX. Vi bare kjører på, vi kjører på, vi kjører på her nå. Vi bare kjører på, vi kjører på, vi kjører på her nå. Du. Ba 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 da ba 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 da ba ba du ba da ba du da ba ba du shu ba da ba da ba da ba du ba da ba da da ba da ba ba da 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 shu ba da ba ba da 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 ba da. Let's get him. Hallo folkens, Henrik her, og velkommen til episode 3 av Henrik spiller Sonic Adventure DX Director's Cut. Drit i å lese hva som står der. Vi vet hva som skjedde. Vi har jo sett de andre episodene. Dere har sett de jeg har spilt i. Hva skjer med vannet her? Er det noe galt med vannteksturen? Eller skal det være noen sånn oransje linje der? Hvem vet? Hvem vet? Vi bryr oss ikke. Skal vi se. Hvor? Ja, jeg tror jeg skal ut her. Ja. Det er solnedgang. Så nå må vi bare finne Tails. Så derfor går vi bort her for å se etter han. Og nei, det var tydeligvis ikke her. Og glem det, det var ikke her. For vi skal gå til et spesifikt sted der det er velkommen cutscene. Oi, shit. Så vi bare hoppet på denne bilen i fart. Altså mens den var i fart. Jeg var også i fart da. Altså kunne jeg ikke hoppet på den. Det er basic physics. Skal vi se her inn, skal vi. Sonic, wait up! Der har vi Amy fra Sonic CD. Long time no see! Amy! Så har vi kunnet se under kjøttene hans. Og er der. Listen, this birdie seems to be in trouble. So you need to be his bodyguard for a while. You must be kidding! If you don't, we're just gonna tag along anyway! Ah, shit. Yeah. Now you can play with Amy. Men, yeah. For det er det som er en. Sonic Team driter i om du kan se under kjolen/kjørtet til Amy. Det driter de. Så, hvis det skjer, så skjer det, rett og slett. Det er det som er en. Så nå skal vi bare gå bort her for å få en ny cutscene. Mener jeg, og husker. Nei, vent, vi må gå hele veien bort. Her var det. Sånn, Twinkle Park. Oh. Hvem er du? Look! Eggman's robot's on the loose! No problem. He's just a chunk of cheesy hardware. Whoa! Oh, hva skjer vi med? Oh, now what? Huh? Look here! It says, cute couple oh, nei. Free! Ja, men dere er jo ikke et par. Amy! Wait! Men dere er jo ikke kjærester. Oh, man! That girl is such a pain. Ja. Dette er theme-sangen til Amy. Den heter, My... hva er det? Søren, jeg husker ikke hva den heter. My, Atlant Passion. Det skal vi se. Men, her, den melodien vi hører nå, er også en melodi fra Sonic 3 & Knuckles. Det er kult. Oi, shit! Ja, du kan kjøre radiobiler, men nå har jeg jo ingen ringer. Men se, ja, drit i. Vi bare kjører på. Woho! Det er kult. Twinkle Park, det er sånn fornøyelsespark. Så er gøy. Så er... Jeg lurer på om vi måtte betale, eller om vi faktisk slapp inn gratis. Så er... Ja. Det er ganske kult da. Men jeg lurer veldig på hvordan vi havnet i verdensrommet. Vi var jo i en fornøyelsespark. Hvordan kan vi bare plutselig være i verdensrommet?
med asteroider som vektløse, men vi ikke av en eller annen grunn. Nå kan noen forklare meg logikken her. Please. Skal vi se... Vi bare kjører på. Se til deg. Det jo en sånn ring counter oppe i venstre hjørne i spillet. Men ring counteren er også på baksiden av, av karten vi kjører i. Så det står 76 der. Der vi har 76 ringer. Det er stilig. Det er teknologi på sitt beste. Se, da er vi ferdig med å kjøre, kjøre kart. Og nå skal vi kjøre berg-og-dal-bane. Og her hører vi melodien som jeg brukte i etter-jubileumsvideoen min. Du-du. Oh, hva i alle var det? Skal vi se... Sånn. Dessverre hører vi ikke så godt av melodien, for det er masse greier på banen som bråker og sånn. Så, oi, shit! Sprenger det og alt mulig. Det er bare tenner og ringer. Også dyr. Så kan vi spille bowling og alt skikkelig fancy saker. Sånn. Men det spiller ingen rolle om du treffer ting eller ikke, for du kan bare redirecte deg. Så, sånn. Oh shit. Nå spiller A Coffee Basket, a.k.a. Toffe Halstad, som er en fyr på YouTube. Som jeg ser på. Han, han spiller et eller annet som jeg ikke med meg. Skal vi se her. Ok, jeg får ikke noe med ringer. Se. Men ja, Amy. Hun, hun har folk litt, litt delte meninger om. Da snakker jeg altså om de, de som spiller Sonic-spillene. Folk pleier å være sånn enten eller noe. Sånn enten, enten så synes de at hun er en litt... Litt sånn søt karakter, eller... nei, ikke, ikke nødvendigvis søt. Men jeg synes hun er litt søt, egentlig. Men ja, enten så liker de hun, eller så synes de at hun bare er veldig irriterende. Så ja. Men jeg synes hun er litt søt. Skal vi se... Woho! Der, ok. Ja. Nå har vi veldig mange dyr, men jeg gidder ikke å race it out. Jeg gidder ikke å, å drive med det. Oi, shit. Jeg gidder ikke å drive med det når, når jeg let's player. Jeg tror ikke jeg hadde giddet det heller. Skal jeg race it out, så vil jeg gjøre det i Sonic Adventure 2. Søren, nå var dette ned. Men se, men jeg mener vi kan gå her også, så... det er ingen, ingen fare. Skal vi se... Nei, ok. Se, her er det litt sånn skummelt. Hvorfor er vi i verdensrommet? Jeg skjønner ikke noen ting. Ikke det at det er en fornøyelsespart. Fordi alle er vi i verdensrommet. Men se, det var her vi datt ned, var ikke det? Hvor er det? Se, oi! Her, kom an! Der, og da får vi en trailering her. Jeg gir det ikke å bruke spin dash på det. Nei, light speed dash på det. Det er ikke så mange ringer. Se, så går vi bare rundt her. Ikke dette av. Det hadde vært et mess. Sånn. Og da er vi ferdig med barn. Så skal vi faktisk redde dyrene og greier. Akkurat som i de gamle spillene. Det er kos. Dette spillet er forresten... sluppet ut i 1998. Det var en av tingene jeg også ville snakke om, men som jeg glemte. Dette spillet kom originalt ut i 1998. Ja, og da heter det bare Sonic Adventure. Da kom det ut til Dreamcast. Sega Dreamcast. I 2003, så kom... Welcome to Twinkle Park. Vi kan se cutscene først. Oh, shoot! I've lost Amy! I bet that robot hauled butt after her. I'd better catch her before it does. Ja. Skal vi se, vi kan spille Twinkle Circuit, en sånn minigame, eller subgame, som det kalles her. Skal vi se, ja. Men ja,
Så spillet kom da ut til Nintendo GameCube i 2003, med en remake, og da heter Sonic Adventure DX. Og så i tillegg, igjen, i 2012, var det vel, så kom det ut en remake av remaken, altså Sonic Adventure DX, som heter Sonic Adventure DX Director's Cut. Til både PS3, Xbox 360 og Steam. Og dette er Steam-versjonen. Skal vi se. Så ja, vi spiller en remake av en remake, rett og slett. Det er litt stilig. Den melodien vi hører nå er en instrumental og litt remixet versjon av themen til Sonic, som heter It Doesn't Matter. I will never give up. Ja, jeg kan ikke hele sangen. Men det er kul tekst. It doesn't matter who is wrong and who is right. Ah, yeah. Har ikke en beautiful sangstemme. Jeg er veldig stolt over sangstemmen. Yes. Skal vi se. Nå har vi tatt en runde. Nei, vi har tatt to runder, sorry. Skal vi se, klarer jeg å få bedre tid her? Skal vi se. Klarte det på 40 sekunder der. Skal vi se, han spiller Guns of Icarus Online. Det er det Toffe Hellstad spiller. Skal vi se. Sånn. Kom igjen. Liz? Woho! Ok, klarer jeg en bedre tid? Jeg aner ikke hva tid det er for nå, men... Ja, da vi fikk en ganske mye bedre tid. 34 sekunder. Det var ikke dårlig. Jeg tror jeg har klart å få den helt ned i 30 en gang, men jeg er ikke sikker. Skal vi se, da har vi 8 emblems. Quit. Jeg gidder ikke å spille en til. Welcome to Twinkle Park. Skal vi se. Sånn. Og der droppet det et ID-kort ned fra et tre. Ikke spør meg hvorfor. Det er mye ting i dette spillet som ikke gir mening. Wow, shit, jeg skulle liksom plukke opp den. Skal vi se. Der ja. An employee card. I can use this to get into that building. Hvilken building? Det får vi ikke vite, med mindre vi bare prøver. Så vi bare går her, og den åpner seg. ID-check. Kom an! Der. Cybernet Inc. Er det vi har gått inn i nå. Og nå kommer vi til en ganske kul bane, som heter Speed Highway. Destroy these capsules and rescue the animals. Det var rett før jeg sa rescue the enemies. Det blir jo litt feil. Skal vi se. Se, det er looper og alt mulig på motorveien. Hvem i alle er det som kjører looper når de skal bruke motorveien? Hvem i alle er det som har designet denne motorveien, egentlig? Det er det jeg egentlig spør om. Men jeg klarer ikke å formulere spørsmålet, sant? For jeg er dum, sant? Jeg er helt idiotisk. Skal vi se... Jeg vet ikke hva IQ-en mener. Jeg har aldri tatt en IQ-test. Eller, jeg tok en IQ-test en gang. Men så når jeg først var ferdig, først da fikk jeg vite at jeg måtte betale penger for å få se resultatet. Så det gav det ikke. Så selv om jeg har tatt en IQ-test, så vet jeg fortsatt ikke hva for en IQ jeg har. Hvor mange poeng jeg har i IQ. Nei, jeg er faktisk veldig usikker på IQ-en, men... Noen ganger føler jeg meg smart, andre ganger føler jeg meg dum. Så ja. Oi, shit. Nei, søren, nå bruker jeg opp hele speed-greien på å vente på denne heisen. Jeg digger den melodien. Woho, helikopter! I en ruse helikopter, skal jeg flyge hjem til deg. Det var en sang jeg hatet når jeg var liten. For det var så mange jenter i nabolaget mitt
så likte den sangen. Det irriterte meg som. Så jeg... For, før, jeg bodde et annet sted før, da bodde jeg på Bønes i Bergen. Og der så hadde jeg ikke så mange, mannlige venner. Jeg var for det meste venner med jentene i nabolaget. For jeg var den yngste gutten i nabolaget. Og av en eller annen grunn så hadde jeg ikke... Nei, søren! Kødda du! Dette ned og dør. Og det søg, skal vi se. Men ja, hva var det jeg skulle si? Jo, jeg fikk litt sånn inntrykk av at guttene som bodde der ikke hadde så mye interesse av å være med meg. Alltid. Så ja, jeg var for det meste med jentene i nabolaget. Spesielt en jente som het Marte. Hun var skikkelig, skikkelig koselig å være med. Hun var liksom bestevennen min. Men ja, vi har havnet så langt tilbake. Jeg var ikke sikker på hvor vi var nå. Så jeg, shit, jeg skal ikke døtt ned igjen. Så der, ok. Men ja, så da var jeg med Marte for det meste. Vi hadde kjekt sammen. Men, hvorfor var det jeg begynte å fortelle dette? Det var liksom en poeng jeg skulle frem til. Søren, jeg glemte poenget mitt med historien. Hva var det jeg snakket om før jeg snakket om dette? Jeg snakket om IQ. Søren. Ja. Det fikk meg i hvert fall en fin barndomshistorie. Jo, jeg begynte å snakke om en rosa helikopter. At jeg hadde hørt en god del på grunn av at jeg var for det meste bare venner med jentene som bodde i nabolaget der. Og sånn er det. Skal vi se. Ok. Nei, så. Der. Yes. Sånn. Men ja, så det at jeg da var vant til det nesten bare å være med jenter, det skruet liksom litt ting opp for meg senere da, når vi flyttet. Da flyttet liksom til et sted der det var flere gutter som hadde lyst til å være med meg. Men da var jo jeg så godt vant med at det var liksom jentene jeg skulle være med. Så da var jeg veldig mye med jentene i forhold til at jeg hadde mange guttevenner allikevel. Så ja. Og så kom ungdomsskole og sånn. Hvorfor alle snakker jeg så mye om dette her? Men ja, nå er jeg i gang, så hvorfor ikke fortsette? Hva er det vi skal igjen nå? Jo, vi skal finne Amy, det var sånn her. Ja, ungdomsskolen. Og da var jeg liksom så godt vant med at jeg skulle være med jentene og sånn. For det var liksom vennene mine. Spesielt en jente som heter Esther Kristine. Jeg kalte henne bare for Esther da. For Esther Kristine er litt langt. Men ja. Amy? Oh man, where can she be? Hvor kan hun være? I'll cut him off at the Mystic Ruins! Ok. Men ja. Så det var min beste venn på barneskolen, og helt i begynnelsen av ungdomsskolen. Den første uken, og det var det. så ja, det var Esther. Så fra slutten av 7. klasse... Oi, ja. Jeg burde ikke snakke kjøpt. Hey there, bolt brain! You better give Amy to me, or I'll squash ya! Hey, what's happening here? Oi, stikker den av med Amy. Ja.
Ikke good riddance, Sonic. Shoot! I've lost her again! Hun bare klenger rundt over henne. Ikke bare greit at hun nå er borte. Nei, det, man skal ikke tenke sånn. Så det er bra at Sonic ikke tenker sånn. Det er bra. Stolt er jeg, Sonic. Stolt. Woho! Ja, jeg liker lydeffektene. Men ja, hva jeg skulle si? Jo, 7. klasse. Slutten av 7. klasse. Da fant jeg ut først da at jeg likte hun litt, hun Esther. Og det gjorde jeg hele veien gjennom 8. klasse og 9. klasse. Uten å si noe, for jeg var altfor shy til å i det hele tatt si noe om det. Skal vi se, nei vent, vi kan ikke breake den med lightspeed dash når vi må først få tak i denne tingen sånn her. Sånn, ja. This is the ancient light. Try the lightspeed dash toward the enemy. With this, you can now do the lightspeed attack. Ja. Og neste, hun vet enda ikke den dag i dag at jeg likte hun på ungdomsskolen. Så hvis hun ser denne videoen, som jeg tviler sterkt på, så vet hun det nå. Ja, ja. Esther, hvis du ser på, jeg likte deg på ungdomsskolen. Yes. Skal vi se, da har vi fått sagt det også. Skal vi se. Så nå prøver der Eggman å slippe unna. Det skal ikke bli, la skje. Eller så er han bare på jakt etter en ny case-mål, det er jo faktisk usikker. Så jeg tror han egentlig er begge deler. Så jeg bare tar disse dyrene her. Sånn, ok. Denne banen er kul musikk. Hør på den musikken. Det er mulig at det ikke blir så mange episoder av denne serien likevel. Vi er jo bare på 3. episode, og vi er godt over halvveis i storyen til Sonic. Tror jeg. Jeg er ganske sikker på at vi er et stykke forbi halvparten av storyen. Men så er det jo 6 storyer da, pluss en ting som kommer når du har gjort alle de tingene. For jeg hadde egentlig tenkt å nevne det da, men jeg fikk aldri gjort det, altså nevne jeg helt i begynnelsen. For det som skjer når du har fullført alle de 6 storyene, de kjører jo parallelt. Så når du har fullført alle sammen, så får du en 7. story. Som begynner der alle de andre slutter da. Så får du liksom vite hvordan alt ender. Da. Så når Sonic sin story er ferdig, så er den egentlig ikke helt ferdig. Det er egentlig litt til, men vi må spille alle de andre sine storyer først, før vi kan få se den siste delen. Skal vi se, sånn. Og sånn er også Sonic Adventure 2, Sonic Heroes og Sonic 06. Men spillet etter Sonic 06, nemlig Sonic Unleashed, der derfra utover valgte jeg å gå for en helt ny oppskrift for å lage et Sonic-spill. Hvorfor kommer vi til når vi er der? Men, altså når vi kommer til det punktet. Men ja. Come on! Jeg kan gi dere et hint til hvorfor de trengte en ny oppskrift. For det siste spillet de lagde med den gamle oppskriften, nemlig Sonic 06, besøk. Så ja, det var et svært hint. Det var basically hele forklaringen. Skal vi se... Nei, søren! Shit, nå ringer. Nå ringer jeg på Skype. Hva gjør jeg nå da? Skal vi se, sånn. Vi må bare fortsette der vi slapp. Jeg håper bare at spillet er klart å si at det ikke ble... Søren, det ser ut som det er screwed up. Nei, oh shit! Dere, jeg har begynt å filme spillet igjen, men som dere ser, så er det helt screwed up. Jeg bare håper at noen er døde, så loader textures ned igjen. Yes, det gjorde det, heldigvis. Da går det bra. Jeg var redd for at noen måtte slå av og på spillet og miste all progresjon. Altså all progresjon for banen. Skal vi se... Sånn, jeg er ikke sikker på hvor langt vi har kommet her nå. Så...
Sånn, jeg følger jo ikke med på hva jeg spiller. Jeg klarer ikke multitaske. Jeg har ikke sjans på det. Det er sånn, hvis jeg skal prate, klarer jeg ikke å følge med på hva jeg gjør når jeg spiller. Hvis jeg skal spille bra, klarer jeg ikke å prate om noe. Så sånn er det. Jeg sliter faktisk veldig med det. Det er sånn, når jeg går til butikken, på vei til butikken for å kjøpe noe, så begynner jeg kanskje å tenke på noen greier, et eller annet som jeg lurer på angående for eksempel spillet mitt, og holder på å lage et spill, programmerer det selv. Men i hvert fall så tenker jeg kanskje på hvordan jeg skal jobbe videre på det og sånn. Og så får jeg ikke engang med meg at jeg går til butikken. Jeg er helt seriøs. Etter at jeg da har gått til butikken, så klarer jeg ikke å huske at jeg har gått der engang. Det er bare sånn, jeg kan huske at jeg gikk ut døren hjemme, og jeg kan huske at jeg ankom på butikken. Men jeg kan ikke huske å ha gått der til. Jeg kan ikke huske å ha krysset veien eller noe sånt. Så ja, det er nesten litt skummelt egentlig. Men sånn er det faktisk. Jeg klarer bare ikke multitaske. Hjernen min er rett og slett ikke skapt for det. I det hele tatt, oh shit, herlig at nå kommer lava og nesten dreper meg. Skal vi se. Men ja, multitasking, jeg har ikke sjans. Så ja, det er liksom så ille at når jeg skal sitte med programmering, så bare helst ikke høre på musikk engang. For enten så da programmerer jeg dårligere, spesielt hvis jeg vil faktisk enjoye musikken i tillegg, for da må jeg liksom fokusere litt på musikken. Så ja, da får jeg ikke programmert noe særlig. Så jeg må liksom bare ha det helt stille rundt meg når jeg skal programmere. Jeg kan ikke prate med folk mens jeg gjør det heller. Det går ikke. Skal vi se. Så sånn det er. Der har du meg. Oh, nei, søren. Dritt ape. Så jeg så, nå mistet jeg jo tingene som var i luften og sånn. Jeg vet ikke hva det var, om det var ringe eller skjold eller hva det var. Men noe var det, og jeg gikk glipp av det. Skal vi se. Ringte kompisen min Kjetil meg på Skype. Ja, det stemmer. Kjetil som var med i denne ene episoden av Trackmania. For han så bailet midt i episoden uten å si ifra. Han Kjetil. Ja da. Nei, for han hjelper meg med å lage spillet mitt. Han skal lage musikken til spillet. Jeg har aldri laget spill før, og han har aldri laget soundtrack før. Så vi skal begge gjøre noe vi aldri har gjort før. Og forhåpentligvis vil det bli bra. Så sånn det er. Men ja. Så det blir spennende saker. Vi lager et spill som heter Maze of Neon, som er et 3D labyrintspill. First person. Skal vi se. Der har vi The Egg Carrier. Vi kommer sikkert til å lage noen sånne Henriks kreasjoner videoer der jeg viser litt om spillet og kanskje programmerer litt mens jeg filmer. Der har vi Tornado 2. Det er den der prototypen av et fly som han holder på med. Det er kult når han skal få seg et nytt fly. Eget fly. Halloen, Rexy. Skal vi se. Så nå skal vi spille Sky Chase Act 2, men det blir for neste episode. Så stay tuned, og alt det der, folkens. Så prates vi. Ha det bra, folkens. Ha det bra. Det kommer flere videoer. Like, comment, subscribe. Funky face. Stay tuned.